Ok. Hvem er det som sitter her? Alex. Are. Stian. Og Jostein. Skal foursome Black Ops 2. Dette er... Kodblops. Skal quadruple teame dette spillet. Jeg har på meg fremtidssolbrillene mine. Ja. Jeg må vise dere det når du starter her. Nei, vent. Du får ikke lov til å vise det. Åh, det er drit. Det er noe av det kuleste i hele spillet, når han tar på seg future glassesene sine her. Ja, noe av det kuleste i hele spillet er rett etter du har trykt start, så ser du en dude trykke på et eller annet på hånda si, og så kommer det en sånn skjerm på en måte sånn, ja. Kult player, eller drit? Dere vet hva Call of Duty multiplayer er, så jeg tenkte, fuck det, jeg tror ikke vi gidder å vise det en gang. Det er likt det alltid har vært. Ja. Det er campaign som gjelder. Ja. Så, man, dette spillet er rart. Vi må jo vise frem et moderne oppdrag og et 80-tallets oppdrag. Ja, enig. Okay. Og så må vi ikke vise frem den der strategitingen, fordi den er ikke verdt å vise frem. Nei, det er, som jeg skrev i anmeldelsen min på redcrew.net, så suger de. Ja. De strategidelene. Kult. Ja, de funker jo ikke. Jeg sier til folk at de skal gå der, og så bare står de der. Det er noe av det verste, mest frustrerende. Det er noe av det mest frustrerende jeg har spilt på lenge. Ja, samme her. Det trekker ned en stjerne på spillet. En stjerne? Ok, så hvilken Alex, du har også spilt litt på det, men... Jeg klarte faktisk ikke å spille under hele. Jeg fikk så douche-chills av spillet at jeg klarte ikke mer. Tar en titt på. Så det her er en ting som er nytt av, at du kan velge loadout i single player. Men det har jo ingen praktisk betydning å gjøre det. Nei. Det betyr ingenting. Det er bare hvis du har en favoritt. Ja. Du er på jakt etter en dude som heter Menendez, og han er skurken både på 80-tallet og i 2025. Og han hater Amerika. Ja. Veldig intenst. Nei, egentlig så er det at han hater deg. Han hater Alex Mason og sønnen David Mason. Ja. Han er ute etter å... Han har en plan om å... Først har han drept Alex Mason. Men vi får ikke vite hvordan det skjer da. Vi vet at Alex Mason er død på grunn av han. Og så er han ute etter å ta David Mason også. Så, trenger ikke å spoile alt her. Nå spiller vi som Alex Mason, som dere kjenner fra spill som Call of Duty Black Ops. Ja, det var han du styrte i det første gang. Ja, som er voiced av... hva heter han nå igjen? Han fra Avatar. Ja, han... Jeg husker ikke han etter jeg gjennom. Du kan høre at han er australsk når han snakker. Ja. Eller han australeren. Ja. Sand. Sand and more fucking sand. Sam Worthington. Sam Worthington. Sam Worthington. Yeah, yeah, trust the Chinese. We can't hear. Nå er vi Afghanistan. Same as us. Synes det er bra. Han, Mason-duden, skal jo egentlig være fra Alaska. Ja. Høres ikke sånn ut. Ikke i det hele tatt. Han høres ut som en australier. Ja. Mate. You might want to get your head down. Så jeg tenkte å vise frem den levelen for det at du er på hest her. Ja. De motion capture hester. Det var en big deal når de drev å vise frem stille. Ja, de... De gjorde stor poeng ut av det. De sa det liksom til og med sånn, ja, vi har til og med motion capture hester. Awesome! Whatever. Men dette brettet her var faktisk et av de brettene som var en høydepunkt når jeg spilte det som jeg har spilt. Og jeg må si at det ser ganske bra ut. Sånn, til å være samme engine som de har brukt siden Call of Duty 2. We're on our way to the Mujahideen camp now. Faktisk, så har det det. Ja. Det er id-tech... Uvisst hvilken versjon, men det er hvertfall... Det er Doom... Basically Doom... En eller annen Doom engine, eller noe Quake engine, eller noe sånt. Det er en Quake engine. Quake engine... Quake 3 engine, er det ikke det? Nei, jeg tror det. Bare veldig modifisert. Ja. Det er litt sprøtt å tenke på at det er Quake 3 engine som kjører dette spillet. Ja. Men... Så her er det vanskelig å motstå å gjøre dette her, da. Like a fucking retard. Yeah. Det jeg skulle si om grafikken, som du ikke ser på videoen her, er at spillet kjører i 60 fps. Ja. Videoen går i 30, så
ja, du ser ikke hvordan bra det ser ut i bevegelse på videoen. Nei. Det hjelper med den 60 FPS'en, altså. Alle skytespill burde egentlig kjøre i 60 FPS. Ja, jeg også synes det. Det er derfor jeg spiller på PC nå. Ja. Men det krever ganske mye arbeid for en utvikler å få det til å gå i 60 FPS. Ja, du må leie av grafikken, sånn at det som er langt unna har dårligere teksturer og sånn, enn det som er nærme deg. Og... Ja, og grafikken er jo ikke akkurat du får bedre grafikk hvis du låser det til 30. Ja. Du kan ikke se det nå, men jeg liker å tro at han holder seg til øret når han går sånn som det der. Anya! Russian attack is indeed on. You're gonna need all the help you can get. I've arranged for a couple of specialists to act in an advisory capacity. Here they are now. Ramon, this is Woods and Mason. My two best men. We need weapons, not soldiers. This should be good. Dette er jo fra når USA hjalp Mujahedin i Afghanistan. Just so we're clear. That's right. We hold up the Russian attack. You give us what you have on Menendez. De ble... Our base is here. Det som mange mer senere... Any advance will come through one of the narrow passes leading into the valley. Det ble Taliban-regime da. Bra folk. Our men defend these mountains. Nei, skal vi hoppe til et fremtidsoppdrag? Jeg ville bare se litt på denne hesteridningen. Ja, sure. For de som ikke vet det, så er jeg ingen fan av dette spillet her. Jeg har gjerne ikke snakket om det på podcasten eller noe, men jeg fikk bare, det spillet her ga meg så utrolig duschills gjennom hele, alt jeg spilte. Det er Call of Duty, og altså, det fungerer som et Call of Duty-spill, men jeg føler på en måte de har gått så sykt over the top med å prøve å gjøre alt kult. Alt skal være så sinnssykt kult hele veien. Ja. Ja. En annen ting jeg ikke liker med Treyarch-spill er at de er så voldelige. Jeg har ikke noe imot voldelige spill, men Treyarch-scene er sånn der... Gitt å vise at... Jeg har ikke lyst til å se på en fyr brenne opp. Det ble vold for volden sin skyld. Ja. Infinity Ward gjorde ikke det. Nei. Ikke så mye. Altså, det var jo... De la kanskje folk gå igjennom de samme dritten, men de viser det på en mye mer smakfull måte. Ja, stemmer. Salazar. Men de må toppe seg selv hele veien. For hvert Call of Duty-spill må de ha en sånn scene sånn, oh, wow, så du det, eller du? Vet ikke om dere har merket at han partneren min er brent i fjesene. Det er min feil. Akkurat det er litt kul. Han kan også ikke være brent i fjeset på det tidspunktet da. Ok. Det er stilig da, at det forandrer seg. Et bittelite øyeblikk der du skal svinge med jeepen din, men hvis ikke du gjør det, så blir han skadet. Ok. Crazy. Mm. Og han bærer ikke nage til deg av den grunnen. Nei, han er cool, han. Han er min bro. Kan vi se hva cool future tech de viser oss her? Ja, jeg valgte dette for det ser faktisk litt tøft ut. Det er en sånn flytende by. Eller Treyarch-logoen. Ok. Det ligner litt. Det er et luksus og resort. You'll have access to most areas except the one you actually want. Central Records computer is subject to increased security. Access is only permitted via retina scan. That's... Da var det også noe lignende, var det ikke det? Where Ziki comes in. Jo. In short, the CRC's our best shot of locating Karma before it's Falcons. This spell was cool. Three, did you manage to access the personnel files? Not yet. The encryption is very complicated. You're smart. I have faith in you. Du er nok mer fri til bevegene. Ja, det var Future Classic, ja. Ja, så det. Du er mer fri til å bevege deg her enn du er i Modern Warfare 3. Det skal de ha. Det er mindre follow. Ja, ja. Det er rettere enn du som står follow på. Selv om det er det her også, men... La forresten merke deg at han duden du styrer har klokka på høyre armen. Det er fælt. Ja. Det er 2025, det er så moten. Åja, ok. Det er en liten drone. Ja, det er en tidløs mote. Venstre. I fremtiden her så er det masse drones og greier. Det blir interessant å se i år 2025 hvordan feil de tar av hvordan fremtiden blir. Jeg er ganske skuffet over at Boble Vester har levd frem til 2025. Ja. Det kunne de spart seg for. Ok, stay cool. Hvis jeg ser en fyr i boblejakke, så antar jeg at han er en kjeftring. Ja. Neida, absolutt. Hva som skjer til høyre her? Hæ? Ja, her ja.
Det, de gjenskaper en scene fra Total Recall. Relax, Harper. I told you the shielding would work. The scanner couldn't see a thing. Altså, vi har en dude på innsida. Now just show your ID and walk right through. Hello, ladies. We're from the Union. That's it. People don't do a whole lot at classes. What is this? Ja, så er det sånn personalisert med klame. Biometric ID. Nice. Så, ja, det er artig. Ja, det er jo faktisk en god del detaljer her. Ja, det er det. Jeg synes ikke storyen var noe særlig sånn imponerende akkurat. Mm. Jeg har bare spilt de tre første oppdragene. Jeg kom til det der oppdraget hvor du skal gjøre litt sånn strategigreier og sånt, og så bare hadde jeg ikke lyst til å spille med. Ja. Nei, jeg har kommet til strategidelen, og da sa jeg, fuck this, sa jeg da. Men strategidelen er ikke nødvendig for å spille. Nei, den er ikke obligatorisk, men det er obligatorisk for å få en slutt som ikke suger. Ja. For det blir super deprimerende hvis du begynner å få det dårlige... Hvis ting begynner å utvikle seg dårlig, så bare, dette var drit. Ja, ok. Wow. For det... Du ble uvenner med det og det landet, og så ville ikke de hjelpe deg på slutten. Og så er det... Et hangarskip, så du kan redde eller ikke redde, og hvis du ikke redder det hangarskipet, så er det enda vanskeligere, eller så er det liksom, så får du ikke hjelp av det. Er det the USS Barack Obama? Yes, det er the USS Barack Obama. Wow. Det skipet kan enten synke eller ikke synke, avhengig av hva du gjør da. Wow. So far so good. Det er en hel level ombord på det skipet. Fascinerende. Hey, you shouldn't be in here. Oi! Oh, ja. Hvorfor er dere to helt like? Vet ikke om dere kjenner inn dette her, men okay. Det er Call of Duty. Section, I'm in. Gå helt. Så med en gang du begynner å bevege deg, så ser du hva slags spill det er. Ja. Augmented regular security team. All ex-Cuban militia. No shit, we just ran into some of them. Ikke følte med nødvendigvis, men som... Zombies? Nei, som kom på... Vita. All right, Ziggy. Jeg har hatt at det skal være utrolig dårlig. Ja, declassified, ja. Nei, det skal vist være noe helt begredelig dårlig. Foldable, Harper, the security team's been compromised by PMCs. They're hostile. Watch for anything suspicious. We need to know their objective. Understood. En edderkopp nå. Ziggy. Konge. Yep. What's the upcoming up? See you can jump across. Wait. Yay. What are they doing? Plenty explosives. Du kan klatre opp vegger og sånn. Ah, ok. Ja, så plutselig så vet du ikke hva som er bakken lenger. Okay. Yep. Og så prøver du å hoppe, og så faller du ned, for du visste ikke at du hadde tak i. Stemmer. Hva fall nå? Nei. Det der var forferdelig å ha på en video. Som du ikke styrer selv. Ja. Do not want. Ja, se da, så skjedde vi igjen. Se det, ja. What? Vent. Kommer vi igjennom, ja. Ja da. Wow. Dette var ikke en av mine favorittsekvenser. What the hell? Du må klatre opp begge nå, så gjør noe hålet. Ok. Dette minner meg om Duke Nukem Forever. Ja, når du ble liten. Ja, fy faen, det sugde. Det var helt jævligt. Det var ganske bås, ja. Ja, dette her var ikke så bra heller. Det tar alt for lang tid. Men de må spille som Alien i Alien vs. Predator. Ja, men det er ikke kult. Det er ikke så kult som det. Nå er jeg snart ferdig. Nå er jeg snart ferdig med dette bullshittet. Så her, ja. Tase him section. Ok, det er ganske morsomt da. Wow. Taser han. That's right. Ok, det var gross. Ja. Men jeg får litt sånn... Oh no. Oh shit. It's the PMCs. Harper, you're right. They're already inside the server room. Let's go. Yep. Ah ja, så har vi... Come on, come on! Samlet inn øyedata. Ready? Ja. Go! Boom! Go, that's it! Fight time! Det var ganske stilig, da. Jeg var tøft at han...
var litt bro, bro love. Okay. Slå litt på hverandre under firefighten. Jeg må bare ta på ryggen din nå når vi går inn i dette rommet her og skal drepe alle disse menneskene. La meg stryke armen likt over skuldrene dine. Åh, så var det det å ikke dø da. Ja, stemmer. Noen av våpnene har... Jeg har ikke en av de der fremtidssiktene nå, men du har sånn der... Placing the uplink. Sikte, så du kan se siluetten av folk og sånn. Ja, jeg gjør noe begge også. Ja. Ok. Men kan du skyte gjennom meg? Nei, med noen våpen så kan du det. Ja, stemmer det. Du har en, du kan, en sånn sniper rifle. Search supply manifest, keyword karma. Det er litt Minority Report for det der. Kinect. Nothing. Ja, whatevs. dette her blir litt av mitt problem search med... Search automated security systems, keyword Xbox karma. Xbox, on! We're missing something. Xbox, play Minority Report. Search no security camera image database, text recognition, karma. There. Hold on to your butts. Oh snap. Hun er en sånn hacker som vi skal redde. En punk hacker chick. Med tatuering. It's a woman. Wow. It's a woman. Chloe Lynch, former employee of Tacitus, recently resigned. Now we know her name. We can track her location on the ship. Jeg føler at det er ganske sånn stereotyp hacker chick. At hun har mohawk og er litt sånn... Yep. Bein i nasen. Lisbeth Salander. Ok, så nå kommer det som jeg vil vise dere, for dette var litt stilig faktisk. Section, you hear that? Nattklubb. More PMZs outside the door! Hurry! We have enemies right outside. Det er ikke no et danser minigame. Fuck. Kjedelig. Da er sleeping nok bedre. Open the CRC room door. Hei, jopp! Gross. Det er tre, ok. Karma er ikke en kvinn. Hun er en kvinn. Det som er, altså, det hadde vært kult, synes jeg da. Men hvis de ikke hadde gjort den, så jævlig fikk de løte. Hva skal skje hele veien? Hun er i Club Solar, men du bedre make it there fast. The PMCs are moving on her right now. Det skjer hele tiden. I'm on it. Sånne ting til det da. Men jeg er litt sånn, det er det eneste jeg liker med Call of Duty-spillene. Jeg synes det der å skyte på folk er vanligvis ganske kjedelig i de spillene. Ja. Jeg vet ikke hva jeg skal tenke om Call of Duty lenger. Uansett så har de jo laget det samme spillet siden 2007, så det begynner å bli old, liksom. Ja. Call of Duty 4, Modern Warfare 2, det er de som gjelder. Men det har jo i større... det har jo i større grad bare blitt mer og mer multiplayer med en single player, bare add-on. Ja. Yep. Det var en bra plass å begynne. Oi, oi, hva er dette for et våpen? Det var sånn, når jeg spilte jo nå Modern Warfare 2 på Veteran, så da hadde jeg en plass hvor checkpointet var et sånn et sekund før jeg døde hele veien. Det var akkurat i slutten av et brett som jeg hadde slet med å komme. Oh. Så måtte jeg begynne på nytt til slutt da. Har ikke du runnet Modern Warfare 2 på Veteran? Jo. Modern Warfare 2 var det siste spillet i serien som jeg bare sånn virkelig sto og koste meg. Ja, ja, sammen, jeg likte Black Ops også, syntes det var greit, men det var ikke sånn. Da begynte jeg å merke at ja, dette begynner å bli gammelt, liksom. MW3, da merket du at du savnet hjernene bak det. Ja, ja. Stemmer. Selv om det var et OK-spill. Og dette har jeg liksom bare sluttet å spille på grunn av de der strategidelene. Fader heller. Men du tenker på, altså, de kunne jo gått en helt annen vei med Black Ops. Sånn en absolutt 100% annen vei og lagt det til sånne stealth-spill eller noe. Mm. Mm. Ja. Det hadde jo passet til... Dette her er jo ikke så veldig Black Ops, så kan jeg si. Nei, altså. Det er jo... White Ops, egentlig. Det er jo egentlig bare Run and Gun. Ja. Ja. Ja, vet du hvorfor det er Black Ops? Det er fordi du har silencer. Oh, ja. Men den hjelper deg jo ikke så mye. Nei, de vet jo hvor du er hen. Ja. Ja, fiendene har litt sånn magisk radar av og til her. Ja, det er et Call of Duty-spill. Hva forventer du? Altså, AI-en er jo... Akkurat dette her går mye dårligere. Så det... Hvis dere synes jeg spiller dårlig nå, så er det fordi jeg snakker og spiller. Ja, det er ikke så lett å være konsentrert og... Snakk det. Jeg har ikke vist noe av spillet nå. Her er det litt dubstep. Ja. Det er jo viktig, det er en future-spill. Ja, selvfølgelig. Det er sikkert en sjanger som kommer til å være populær om 30 år. Ja, garantert. I 2025 så kommer alle til å høre på den musikken. Eneste musikken som finnes i verden er faktisk dubstep.
Ja. Første dubstep. Fader, heller ikke var ikke så veldig gøy. Ja, da kan vi skru av videoen. Nei, men jeg vil komme til nattklubben. Du vil komme til nattklubben? Det er faktisk... Pass deg! Det er litt sånn her, du får sånn automatisk Brad fra Giant Bomb når du spiller og snakker samtidig. Jeg skjønner godt hvorfor han dør så mye. Ja, det er greit å være en sånn halvveis intens plass også, så... Ja. Ja, så var det dette her. Bare kaste granater nede der, ja. Satser på at det går bra. Hva er den tingen du skyter ut av armen din der? Det er en eller annen EMP-greie eller noe sånt. Ja, ok. Wrist rocket. Wrist rocket. Nei, bra band, bra, et bra band band om. Det var jo et band som hette Wrist Rocket. Ja, jeg vet det. Ja, det er Stavanger og Punk Band. Punk Rock. Later. Later. Hørte ut som han hadde det ganske vondt når han døde. Også sånn at det er en kartong i halsen. Ja. Nice. Split up! Take the elevator to the upper floor. Understood. I'll regroup with Harper. Nå tror jeg vi kommer dit, hvis ikke det er helt feil. I'll regroup with Harper! I'm from Chloe. Australia. You! Chloe! You need to come with me now! How do you know my... I'm Mike Harper, a Navy SEAL! Get the fuck away from me! Listen, you hear me? Your life is in danger! Terrorists are coming for you now! Terrorists? Oh, shit. What are you talking about? Terrorists! Chloe, they've been sent by Raul Menendez! Secure her, Harper! We're on our way! Jeg må bare play it cool her. Ja, bare gå rundt omkring. Yep. Chill an. Hvor har du gunsene dine nå, henne? Jeg vet ikke, men jeg er packing. Ja, han er i boblejakken hans. Ja. Det er det de har boblevesten til. Hey, hey, what's up? Gå bare her med 3 maskingevær, 12 pistoler og... Hvor er synsvinkelen egentlig? Han duden så ikke som han var sånn 1,5 hoved høyere enn oss. I don't know. Fremtiden. Ja. Nå går jeg rundt og crouch. I fremtiden så er hovedpersonen alltid 1 hoved lågere enn... What is he doing? Harper, where are you? We're on the dance floor. On my way. Går i gang og bare skriker. Harper, where are you? En ting som jeg liker i spill er fremtidsklubber. Det må jeg bare si. Denne her skuffer ikke. Så. Nice! Yeah! Det er dubstepen som det holder her. Jep. Dubstep 1000. Kanskje det er en retro-klubb? Ja. Det er nok det. Derfor spiller vi så mye dubstep. Ja, ja, ja. Yo. We have to leave now, Chloe! Section! At least 10 mercs taking hostages! Yes! Oh, snap! Han skjøyte han DJ'en. Var det det første han gjorde? Nice. Let's say chick joy. Man, fuck no dubstep. Too many hostages. 5 seconds, Chloe! No! No! Han ser ut som en litt eldre mann, så han... han er sikkert litt... Man! Oh, snap! Black metal. Yes, blast alle! Og så med den dubstepen, det var magisk, dette spillet er konge. Det var dette jeg ville vise deg. Ja. Han går fra sted til sted, sånn i slow-mo. Yes! Holy shit, smooth. Med den dubstep-musikken i bakgrunnen. Ja, dette er konge. Faen. Mer cheesy enn dette. Men han har jo skutt DJ'en da, så jeg lurer på hvorfor de blæste sånn timer musikk i... Han rakk vel ikke å trykke på pause-knappen? Så hadde han bare sånn sykt flaks når han bare landet opp på neste sang-knappen. Unmarked choppers. And then this is PMCs, yeah. Mercenaries. Okay. Black Ops 2, det er. Ja. Se hvor vi ender opp etterpå nå. Wait, there's one, right there. You see that? That's him, that's him. De er veldig sånn her på kameraer og sånn. Etter spillet. Beste delen av spillet er når du angriper, eller når du
går inn i Los Angeles på slutten. Ok. Det likte jeg best. Ja, jeg kommer til å spille hjørnespillet, bare ja, driter jeg i de der strategioppdragene. Jeg kan ikke anbefale denne kampanjen hvis du har spilt like mange Call of Duty-spill som jeg har for deg. Kampanjen er ikke... Denne serien begynner å bli gammel. Hey, hey, hey! Look at me! Focus! Alright? You need to get this done! Okay, security armor! Yeah, yeah, well... Ok, folkens, det var Call of Duty Blops. Blops 2, COD Blops. COD Blops 2, ja. Og multiplayeren, vet dere hva jeg er? Ja. Så, whatever. Alright. Sjekk ut andre ting vi lager på radcrew.net, blant annet ukentlige podcasten vår. Ja. Yeah. Og andre videoer vi måtte ha også på kanalen. Vi kan jo, hva er det de sier for noe? Er det... Rate, subscribe, eller hva de sier, hva er det alle like, som gjør? Like, subscribe, follow. Whatever, jeg vet hva faen er. Gjør alt det. Ja. Yeah. Tell your friends. Yeah. Vis videoen til mor. Hvis du ser denne videoen på Wii U-en din, så må du huske å gjøre det. Ja. Alright. Yeah. Ha det bra. Hei da.